Det er mandag, ny uke, og også denne mandagen skal vi til Leangen, til Trøndelag. Og med meg har jeg Espen Haug, som skal dele sine tanker opp mot omgangen. Vi kan begynne i finalen. Bankeren, se Brilianto. Skal vi se på innsatsen sist? Ja, det kan vi gjøre, for se Brilianto er rett og slett lynras fra start. Her sto Edvard Kristiansen i spor, hadde jo nummer fem, tok enkelt teten av overfløy da. Rocketman som sto innenfor Rocketman sitter jo fast på oppløpet, men han har fullstendig kontroll her, Kristiansen, og vinner med krefter på lager. Har egentlig et billigere løp nå, synes jeg, se Brilianto, enn den hadde sist. Sist var det en sportrapp. Nå står se Brilianto en av de som har tjent mest penger i feltet her, så det er en god sjanse fra spor 2 her, så blir det tete igjen. Det er sprint denne gangen, det er heller ikke noen... Ja, jeg vet ikke om det er noe spesiell fordel, men det er i hvert fall ikke noe ulempe, for det er såpass rask ut, og hesten er god. Det ser Brilianto vinner igjen med tilnærmet like innsats som sist. En toppsjans. Ja. En sjansebanker er det du har funnet til oss i innledningen. Hvor god er vinnersjansen til nummer 6, Eids Hergudjerven? Jeg står veldig fint inne i dette løpet. Det er stengt ved 8,75 og tjent 8,52 Eids Hergudjerven, som var vel ikke sånn kjempegod sist på Biri, men fullfører bra i hardt lag her, og er med innvendig her, blir femte Eidshaugdjerven og Veronica Bugge, men har et såpass fint løp her nå. Du har 8 Rønnskasser som er rask ut på de første meterne, du har Rofstad-Odin som kommer nummer 9, som kommer ut et litt pause, 4 Hellespik, var bra assist i Monté, men er jo veldig usikker. Og de på strek der tror jeg blir hentet ganske så greit av tilleggshestene. Ja, det er en god sjans, Lukas Reven kan også nevnes der, men 6 Eidshaugdjerven, første seieren for året, den ligger rett rundt hjørnet, jeg tror fort den kommer her. Et annet valg bak Hellespik, som er favoritt, da vi snakket litt tidligere på mandagen, hva tenker du om det? Nei, jeg synes at Eidshaugdjerven skal være favoritt. Bra. Gikling, Leodin, en alternativ banker i den femte avdelingen. 2 løp etter pause nå, da. Hvor bra har det sett ut? Jeg har sett veldig bra ut. Jeg har sett kanonbra ut, egentlig. Jeg var veldig god første gangen ut, og nå sist også så gikk hesten bra i hardt V75-lag. Fikk jo en kjempestart, Vallegrom, og satt i tet. Løvtedet kommer opp innvendig, og så blir Monica Fremstad tredje med Gikling, Leodin. Slår da Norge, som blir fjerde, som er favoritt i dette løpet her. Det er... hester som står innenfor, som er ganske raske ut, men er vel ikke noen sånne løver, noen av dem. Du hadde 3 Mørebella, som er i toppform. Den har ikke noe fordel av full distanse. 4 Almalabar, de skal kanskje prøve å ta teten med den, og da blir det litt kjøring innledningsvis der, mellom 3 og 4 for 3 Mørebella, lynrask ut. 1 Komnesnor var også med i fighten, sist så galopperte inn mot siste svingen, når Mørebella vant og gikk vel sånn... jeg vet ikke om Kommunstor hadde vunnet det løpet mot Mørebella, men hadde blitt 2 og vært ganske nærme i mål. Så 1, 3 og 4, det er de som jeg først og fremst setter imot. Men 8 Gikling Leodin med litt tempo i front her, og med den formen som hesten har vist, så er det en god sjanse også det. Bra. 3 mulige vinnere har vi da funnet frem til. Odins Alma i V65-4, kan det være en vinner? Ja, sånn som prosentene står nå, så er det i hvert fall feil prosenter, synes jeg. Det er jo veldig stor favoritt her i nummer 6, Vestpol Lodin. Den er bra, den. Men nå står jo Todin Salma 20 meter foran. Vi kan ta et blikk på løpet 11. mai. Johan Blekkan opp som fjerdeste i første svingen. Vi ser Veronica Bugge er noen lengder bak. De sto på like starta, men Odin Salma var ganske mye raskere fra start. Og så galopperer Blekkan, taper litt og havner bak... bak Bugge igjen med Vestpoloden, så går disse egentlig ganske så likt resten av løpet. Er det Langelandsen eller ikke? Det er Alsakertyra som vinner løpet. Vestpoloden blir godt 2 da, i og med at andre resten her galopperer, og så kommer Odin Salma her bare en lengde bak i mål her. Nå står Odin Salma 20 meter bak. Var ute i hoppedarby, eller stodarby i Østersund, kval til det. Det ble for vanskelig, men gikk jo tross alt en 30-tid, og det betyr vel kanskje også at Jomar Blekkan har litt forventninger til denne hoppa? Ja, det vil jeg tro. Jeg var jo med der og prøvde seg der borte. Så, nei, Odin Salma tror jeg kanskje fort er dagens beste spill, sånn sett, hvis man ser på prosentene nå. Hvordan de står nå, da. Men vi får se hvordan det er når innleveringsfristen nærmer seg. Og dermed også helt feil at Vestpolen Lodin er stor favoritt. At det skal være så stor favoritt, synes jeg er gærent. Odin Salma står 20 meter foran og har ikke vært noe dårligere. Nydelig. Takk for det. Det var spaltene til Leangen. V65 i kveld. Første løp, det går 18.55, og vår sending, den begynner 18.00. Lykke til.